Stian, er det ikke litt tidlig å dra på fest, da? Se her. Ta vare på deg selv, da. Ja, ha det. Det hadde vært hyggelig da om han fikk seg en kjæreste. Kanskje han har kjæreste? Nei, det tror jeg ikke, altså. Du ga han bare et par flasker. 3. Det er utrolig godt det der, da. Hva er det du driver med? Det var det samme som vi drev med, tenker jeg. Vi drakk jo, vi også. Ja, det er bra han lærer seg mothold, da. Sa vi når han skulle komme hjem, eller? Gjorde ikke du?